Se, Johan Olav, det er masse snømenn på fryselagret vårt. Er det du som har plassert dem der? Nei, det er jo ikke akkurat det. Nei. Johan Olav, er det moro å ha blitt kåret til Norges kjekkeste mann? Nei. Johan Olav, er det sant at pris på melk skal gå opp 1996? Johan Olav, Johan Olav, er det sant at du la skøytene på hylla fordi at du skulle satse på en karriere som fløytespiller i Kartneros? Først og fremst for å bli lege at jeg la skjøytene på hylla.